Petter har bakt rundstykker til i morgen. God morgen. Klokka er 12. Det er 22. desember. To dager igjen til julaften. Svigerfar kommer straks innom med noe pakker og sånn. Han skal komme med det i dag. Og vi skal til Maria og Ellen i dag. Først så var det meningen at vi skulle dit klokka 2. Men så skal vi dit som det egentlig var planlagt før vi satte klokka 2. Og det er klokka 4:30. Hvorfor har jeg nettopp klødd meg der, Guro? Ok. Så vi har litt bedre tid i dag. Petter har... Petter har krydret ribbe til, fordi at vi har kjøpt et lite stykke ribbe også, som vi skal ha til julefrokosten og sånn. Mamma er så glad i kald ribbe til frokost på, rundt jul. Så da har vi ordnet det også. Så det er ordnet. Men nå skal jeg ta og åpne litt kalendere. Nytte det nå, for nå er det snart slutt. Jeg hadde klart å filme det første klippet når jeg åpnet kalenderen i sakte film. Ikke sant? Fordi at tydeligvis har jeg ikke gjort det her før. Men jeg fikk Puffy Eye Attack Under Eye Brightening Pads. Så da... Ja da. Så måtte jeg bare vise det på nytt. Fordi at det andre ble sakte film, og det tok jo evigheter bare å åpne luka. Jeg skal pakke opp litt kalendergaver. Petter driver og bråker bak hummet her, men det går bra. Det er kalendergaven fra Lilian og Olivia. Åh! Pingvinsokker! Nå synes Petter også, men det går fint. Han er så langt unna. Tusen takk! Går du inn og ut av kameraet, Petter? Men det går fint. De her var veldig, veldig søte. De kanskje jeg må ha på meg på julaften. Det tror jeg faktisk at jeg må, faktisk. Og så er det kalendergaven fra Pia. Jeg lurer på om det her kan være... Det er det. Oh my god! Oh! Nei, ikke enda mer målskjer. Se! Mer målskjer! Og så er det sånn, se her. De sitter fast med magnet. Og så er det også en leveler, som du da kan gjøre sånn her, ikke sant? Når du har tatt det oppi. Åh! Og så er det er tosidig, men begge to er samme på en måte, sånn at si at for eksempel du skal ha en åttendels teskje av to ting, da, så kan du bruke begge sidene, for eksempel. Og så er det en fjerdedels teskje, en halv teskje, en teskje, en halv spiseskje og en spiseskje. De her var så utrolig fine. Tusen takk, Pia. Yay! God morgen. Jeg sitter og skal redigere videoen som skal ut i morgen. Jeg håper at jeg skal bli ferdig med den før vi skal til Maria og Erlend, for da kan den laste opp mens vi er der. Jeg må også redigere videoen som skal ut 25. desember, for nå flytter jeg jo til Guro og Petter i morgen, og da skal også mamma være der, og da har ikke jeg lyst til å sitte og redigere video. Men jeg skal også åpne kalender, så jeg starter med number 7. Og her er det ikke mange luker igjen. 22 er en liten luke her oppe. Dette er jo en kalender som kommer fra England, så det er jo 25 luker, så jeg har faktisk 24 og 25, nei, ikke, jeg har 23 igjen nå, utrolig nok. 23, 24 og 25 igjen. Så det er en sånn ekstra igjen. Så jeg tenker at jeg åpner to stykker på julaften. Det jeg fikk nå var verdens minste greie av et eller annet. Laboratories Line Correcting Booster Serum.
For best result, apply directly to lines and wrinkles every morning and evening. Ok. Nå har ikke jeg sånn fryktelig mye rynker, men det kan jo hende jeg har noen som ikke jeg bare har tenkt over. Jeg får den ikke til å fokusere engang, han er så liten. Så skal jeg pakke opp kalendergaven fra Guro. Dette lover bra, tror jeg kanskje, ja. Jeg har hatt mistanke om dette, at dette kommer til å skje. Det er et handlenett, sånn som jeg har fått. Jeg har jo fått to andre i kalenderen. Jeg åpnet vel 1. desember, tror jeg. Det var det store. Og så noen dager senere så åpnet jeg et lite som jeg skal bruke på jobb. Og dette er et mediumstørrelse. Noe som jeg synes var utrolig kult. Det store, det har jeg brukt som vest. Nå, jeg har begynt å pakke litt i det jeg skal ha med til Guro Petter, så jeg har pakket alt av, sånn som, jeg har ikke pakket ned PC-en eller Mac-en enda, men det skal jeg ha i den veska. Så det her var utrolig stilig. Tusen takk, Guro. Du vet at jeg har vært skikkelig glad i de to andre du ga meg. Så det er litt kult å ha den i en mediumstørrelse også. Jeg har tatt på meg en pingvingenser i dag, som jeg fikk av Pia. Det her er ostekake jeg bakte, og Petter har på seg pingvinskjorta han fikk av meg i fjor, så vi matcher, i hvert fall sånn dyremessig. Og så har jeg flettet håret, og så har jeg tatt nissestrikker i. Festive. Så, nå er jeg klar for julefeiring. Klar til julefeiring hos Maria og Erlend. Jeg har bare tatt på meg denne tunika-genser-tingen som jeg har fra Lindex eller Kapal, nå husker jeg ikke. Igjen, noe som begynner å bli ganske stort, men jeg bruker det nå som jeg har sjansen. Og så har jeg bare behovet meg en tynn bukse fra Hennes & Mauritz, røde sokker, for det er tross alt julefeiring, og der står gaven jeg skal ha med. Så Guro, Petter og Mari er på vei, så da skal jeg gå ut. Hei alle sammen! 22. november, nei november, vi sier desember, vi tar desember, det er mye hyggeligere, for det er bare to dager enn jul. Nå har jeg finnet en stor pakke, og den er myk, og så tenker jeg servietter, tenker jeg. Jeg tenker at det er servietter, nå synes jeg er moro å gjette. Åh, jeg hadde rett! Og jeg elsker jo servietter, og det er juleservietter. Sånn, og litt sånn vårlige servietter med dompapper på, tenker jeg. Vi går jo mot lysere tider, for i dag snur sola. Så det liker vi. Men nå er det snart jul, og i morgen er det lille julaften. Og da skal jeg flytte inn til Petter og Guro, Pia og jeg. Der blir vi, frem til hvertfall annen juledag. Så det gleder jeg meg skikkelig til. Så vi skal kose oss veldig. Kanskje jeg skal ta med juleserviettene. Og da, så når jeg pakker opp de to siste, så er jeg faktisk hos Petter og Guro. Da ses vi i morgen. Ha det bra! Klokka har blitt 12:30. Jeg er hjemme igjen. Det er to stykker som har bursdag i morgen. For det første, Oline har bursdag. Gratulerer så mye med dagen. Woop woop! Og Klara har også bursdag i morgen. Gratulerer så mye med dagen. Woop woop! Vi har hatt en så fantastisk koselig kveld hos Erlend og Maria, sammen med Aurora, og kjempegod mat.
kjempekoselig med å pakke opp pakker, og Aurora fikk pakke opp pakker. Og vi har spilt spill på slutten, og det er også alltid veldig, veldig gøy. Jeg tenkte jeg skulle vise dere hva jeg har fått i gave. Vi pakker opp gavene fra hverandre på disse kveldene. Så altså, vi har pakket opp gavene fra Mari og fra Aurora, Erlend og Maria. Pluss at jeg fikk også en gave av Guro og Petter, og de fikk en gave av meg. Av Maria, Erlend og Aurora så fikk jeg et kort. Jeg kan vise dere kortet, for det var utrolig fint. Se så fint! Og inni så står det at gaven min er på vei i posten, han har ikke kommet enda. Men Maria og Erlend og Aurora har kjøpt de tre første Harry Potter-bøkene illustrert på engelsk til meg. Og de har jeg ønsket meg, og det er... Åh, jeg gleder meg så fælt å få dem, for jeg gleder meg så fælt å sitte og bla i dem. Jeg har sett litt grann i en av bøkene som jeg har sett i en bokhandel som var den norske, og det er så utrolig fine tegninger, så jeg gleder meg veldig. Av Aurora så fikk jeg bildekalender. Jeg kommer ikke til å vise dere noen av bildene, for det er jo selvfølgelig bilder av Aurora, og noen bilder av meg og Aurora, og det var bare så utrolig fint. Det er også et bilde inni her som Maria har tatt, som er et av favorittbildene mine av Aurora, for at jeg synes bare det er, altså, det er feil å si det på den måten, da, for at du ser jo ikke ansiktet til Aurora, men det er bare så utrolig fint bilde. Så jeg gleder meg, jeg skal henge opp den, jeg tror jeg må ha hengen opp her i stua et eller annet sted, så jeg ser den hele tiden. Men det var jo bare så søtt. Og så av Guro og Petter så fikk jeg muffins form, hva er det her heter? 12 cup muffin tray. Og jeg likte at de er en sånn grei, fin størrelse. Sånn med tanke på, ikke så mye med å lage for eksempel muffins i her, men det går an å lage omelett, det går an å lage små mini-pier. Så til meg etter operasjonen så kommer det her til å passe veldig bra. Jeg måtte kaste... Jeg hadde to muffin trays, jeg kaller det muffinbrett, jeg vet ikke hva det heter. Jeg hadde to stykker før, som var sånne små, så det var seks rom i hvert brett. Men de måtte jeg kaste, for de begynte å ruste. Og det her er, jeg kastet dem for, jeg tror kanskje det har blitt en 3-4 måneder siden. Så jeg har egentlig hatt planer om å kjøpe meg det lenge, og så har jeg bare glemt det. Men nå slipper jeg det fordi at Guro og Petter har tenkt på det. Og så av Mari, den her likte jeg så utrolig godt. Og jeg var jo ute en tur med Maria på fredagen, og det morsomme er at da sto jeg faktisk og så på dem, for jeg synes de er veldig fine. Men det er også litt, hva skal man kalle det, nostalgi, er det det heter, bak det. Fordi at farmor og farfar hadde disse bollene i blått når vi var små. Så jeg forbinder det veldig med at jeg er liten hos farmor og farfar. Vi fikk alltid potetgull. En sånn liten bolle med potetgull når vi satt oss opp på barne-tv hvis vi var der i helgene. Og da fikk vi det en sånn type bolle, bare at han var mørkeblå. Mari har da kjøpt en bolle til meg også. Navnet på bollen er Moss Green. Det er jo mose, men det er jo navnet på byen jeg bor i, så det også er litt morsomt. Og så ser selve bollen sånn ut. Og den elsker fargen. Jeg synes fargen var kjempefin. Og det er en veldig fin, grei størrelse. Dette er sikkert kunstneren. Jeg synes det er en veldig fin, grei størrelse med tanke på å spise suppe uten, eller hvis man skal servere noe. Jeg tror det her kommer til å bli en sånn alt mulig rart bolle, at jeg ikke nødvendigvis bare spiser han selv, men at hvis jeg skal servere noe på bordet og sånn, men jeg bare synes han var så utrolig fin. Så tusen takk for alle gavene, folkens. Og så med det så sier jeg natta også. Som sagt, klokka er nå over 12:30. Og Guro kommer hit ganske tidlig, for i morgen så skal jeg jo flytte til Petter og Guro for jula. Så da må jeg pakke litt i tillegg, men jeg lurer på om jeg skal... Bare, jeg vet sånn noenlunde hva jeg skal ha med, så jeg vet ikke om jeg orker å begynne å pakke nå, eller om jeg bare skal stå opp, eller legge meg til å sove nå, for å stå opp litt tidlig i morgen og pakke da. Men vi ses i morgen. Tusen takk for i dag, og så snakkes vi. Petter har bakt rundstykker til i morgen,
De ser altså så utrolig gode ut. Nam nam. Jeg og Petter fikk kjempefint ostesett av Mari til jul. Med en sånn fjøl og to osteknider. Og så fikk vi Le Creuset kakefat av Pia. Og av Maria og Erlend så fikk vi denne salatbollen til Bits-settet som vi bruker som sånn dagligdags-servise. Og av Maria og Erlend så fikk jeg også en bok jeg ønsket meg. Nei, nei, nei av Linnea Myhre, så den gleder jeg meg skikkelig til å lese. Oline har bursdag i morgen. Gratulerer så mye med dagen. Woop woop! Og Klara har også bursdag. Gratulerer så mye med dagen. Woop woop! Vi har faktisk ikke rukket å trekke vinneren av forrige søndags giveaway i dag. Så det gjør vi i morgen når jeg har fått hentet Pia og mamma hit. Så skal vi få gjort det. Det har bare, i dag så har det rett og slett ikke vært tid, for vi har vært borte ganske lenge. Så sorry, men vi trekker den i morgen. Som blir en sånn morsom overraskelse på lille julaften da. Men nå sier jeg tusen takk for i dag. Jeg skal opp på jobb klokka 7 i morgen tidlig. Så nå skal jeg bare få redigert vloggen og så godt og lagt meg. Så tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag. Og så ses vi i morgen.